For over 1000 år siden så oppdaget noen jegere noe rart. Etter at de hadde slaktet en kalv som hadde drukket melk ifra kua. Inni den fjerde magen så lå det en liten hvit klump. Og sulten som de var, så smakte de på denne klumpen. Smaket jo faktisk ganske godt. Så de stappet den inn i skrevet sitt. Og smakte på den igjen noen vekker senere. Og da smakte den jo enda bedre. Hva kom det her til? Var det noe i den fjerde kumagen som hadde gjort at melka klumpet seg når den skulle fordøyes? Derfor helte de noe av innholdet i kumagen oppi et melkespann, og det samme skjedde igjen. Melka klumpet seg.